this month of November we will be speaking about the different keys. Und noch in November ska vi snakka om de forskjellige nøklene. I'm sure everybody here has a bunch of keys somewhere. Jeg sikker på at alle her har en nøkkelknippe et eller annet sted. You have different keys for different doors. Du har forskjellige nøkler til forskjellige dører. It's the same with the kingdom of God. Og på samme måte det med Guds rike. I'm going to be saying some things that may not sound according to your theology. Jeg skal si noen ting, og kanskje det ikke henger sammen med din teologi. I believe God wants to open our eyes to some things. Jeg tror at Gud vil åpne øynene våre for noen ting. Amen. I know you have a master key. Some homes you have master key. I noen hjem så finnes det en sånn hovednøkkel. Ikke sant? En masternøkkel. But that your master key will not open your car. Men den masternøkkelen kan ikke åpne bilen din. So your master key is still not really a master key. Så selv en masternøkkel ikke en masternøkkel. So we're going to look at really look into this and see what the Lord is saying to you and to me. Så la oss se hva Herren vil si til deg og meg. Hallelujah. Are you here? Er du her? But first, before you talk about the keys of a house, you have to talk about the house first. Men før vi snakker om nøkkelen til huset, så må vi snakke om huset først. I mean, somebody gives you a key. This is the key. Og noen gir deg en nøkkel og sier, her nøkkelen. You ask, for what? What does this key open? Og du spør for hva? Hva kan denne nøkkelen åpne? So when I heard the word on Sunday that we're going to talk about the keys of the kingdom, I knew where God was taking us to. Og da jeg hørte på søndag at vi skulle snakke om Guds rikes nøkler, så visste jeg hvor Gud var på vei å ta seg. I know it means we're going to be speaking about the kingdom of God. Vi skal snakke da om Guds kongerike. Yeah, the priority of Jesus is the kingdom. Og Jesu prioritet kongerike. He came with just one message. Han kom med ett budskap. Everything that Jesus preached was about the kingdom. Alt Jesus talte om var om kongerike. But the question is, what is the kingdom? Men spørsmålet hva kongerike? Ikke sant? A lot of people have no idea what the kingdom of God is. Mange har ikke en eneste idé om hva Guds kongerike. I was one of those people. Og en av dem var jeg. So I began to find out what is the kingdom of God. Så jeg begynte å finne ut hva Guds rike. Jesus' priority, we can see it clearly. Jesu prioriteter kan vi se klart. In scriptures. I skriften. You know, in Matthew 16:18-19, Jesus said. I Matteus 16:18-19 sa Jesus. And I tell you that you are Peter, and on this rock. Before we go further here, Peter is not the rock that Jesus built on. Før vi går videre her, så vil jeg bare presisere at Jesus, Peter ikke den klippen som Jesus bygde på. To understand what Jesus is talking about here, you have to go back to verse 17 of that verse. For å forstå hva Jesus snakker om, så må du gå tilbake til vers 17. Quickly, let's go there, let's just see. La oss gå dit. Let's take it from 16. Og la oss ta det fra vers 16. Matthew 16:16. Matteus 16:16. It says, Simon Peter answers. Okay, let's go back to 15. Jesus was asking the people, and he said in 15, but who do you say that I am? Jesus spurte folk, og han spurte, hvem sier så dere at jeg Because many times, you know, Jesus had been, you know, just like some of us think we know what the kingdom is, we think we know what church is, we think we know what God is. Som vi ofte tror hva kongerike vi tror hva menighet vi tror hva ting Same thing Jesus asked his disciples, who do people say that I am? Og på samme måte så spurte Jesus disiplene sine, hvem sier folk at jeg hvem sier dere at jeg You know, I can promise you tonight. Jeg kan love dere i kveld. If you asked people, hvis du spurte folk, who is Jesus to you? Hvem Jesus for deg? I want to say 50%, but I know it's more than that. 50% of the answer is about what Jesus can do for you. Og jeg vil si det at 50% av svarene vil da være hva Jesus kan gjøre for deg. He's my redeemer. Han min gjenløser. He's my provider. Han den som sørger for meg. He's my healer. Han min lege. It's all about mine. Det handler bare om meg. Those are benefits of why he came.
Det fordelen vi kan trekke av hvorfor han kom. And so Jesus asked the disciples, so Jesus spurte, who do people say that I am? Hvem det folk sier at jeg And they said, some say you are Elijah, come back. Some say you are the prophet, you are some... Yeah. Og de svarte, noen sier at du Elias, og andre sier at du profeten. And then he asked them directly and så said, spurte han dem direkt og spurte, you have been with me all these years. Dere har vært sammen med meg alle disse Who årene. Do you say that I am? Så hvem det dere sier at Just like God is asking many of us Christians today. Akkurat på samme måte som Jesus spør mange av oss We have been Christians for many years. Vi har vært kristne I mange år. Who do you say that God or Jesus is to hvem you? Hvem det du sier at Jesus for that. And so Peter answered and said, so Peter svarte han og sa, you are the one that makes me catch fish with money inside so I can pay my tax. Du den som får meg til å fiske opp fisker som har penger I seg, så at jeg kan betale skatten med. You are the one that made me walk on water so I became walking on water Peter ministries. Du den som fikk meg til å gå på vannet så jeg ble den gående på vannet Peter. You are the one that gives me the anointing. Du den som gir meg salvelse. Oh, I love Jesus because when I call Jesus I feel oof. Jeg elsker Jesus for når jeg roper på han så føler jeg Peter said, you are the Christ. Peter sa, du Kristus. Which means you are the anointed one. Det betyr du den salvede. You are the Christ. Du Kristus. The Son of the living God. And so Jesus said, so Jesus sa, it is not flesh and blood that told you that. Det ikke kjøtt og blod som åpenbart det for deg. It's revealed to you. Men det åpenbart for deg. This month may the revelation of God be available to you. Og denne måneden må Guds åpenbaring være tilgjengelig for deg. In Jesus' name. I Jesu navn. And so it was based on that revelation that Peter gave that Jesus is the Son of God, the Son of the living God that Jesus said, on that revelation I will build my church. Så basert på den åpenbaringen om at Jesus Guds levende sønn, det var på den åpenbaringen Jesus sa han skulle bygge sin menighet. That's what Jesus is saying here in verse 18. He says, and I tell you, Peter, og det det Jesus sier I vers 18. On this rock will I build my church. Jeg sier deg, Peter, på denne klippen vil jeg bygge min menighet. And the authorities of hell, og dødsrikets porter, putter is the same as authority. Helvetes autoritet. The gates is where the leaders of the city sit at. Portene, det der hvor lederne I byen sitter. That's where they sort out problems for people. Det der de løser problemene til folk. The gates is where they put like judges. Nei, der hvor de setter dommerne. That's where the policemen are. Og politimennene. That's where we got border control from. Der vi får grensekontrollen fra. Those that stay at the border, at the gates, that's the gate of a country. That's where the authorities stand to let you in or not to let you in. Der porten inn I et land hvor autoritetene står, og så lar de deg komme inn eller ikke. So Jesus is saying, så Jesus sier, the authorities of hell, at helvetes autoritet, principalities and powers, disse makten og myndigheten, they will not have power over the church. De skal ikke ha makt over menigheten. Why? Verse 19. Because I will give you the keys. Fordi jeg vil gi deg nøklene til kongeriket. So that whatever you bind on earth, så alt det du binder på jorda. The reason we have the keys is so we can bind and loose. Grunnen til at vi har nøkler for at vi kan binde og løse. Whatever you agree on earth will happen because you have that key. Det du enig om her på jorda, det vil skje fordi du har den nøklen. Hallelujah. And so Jesus is not mixing his words. Jesus han mixer ikke opp ordene sine. Whatever you bind on earth will be bound in heaven. Det du binder på jorda skal være bundet I. So if it's not happening, something is not right. Så hvis ikke noe skjer, så det ikke riktig. You see, before God will honor your word, you have to follow his priority. You have to follow the order of what he has set in place. For før Gud vil ære dine ord, så må du også følge den ordenen som han har satt. In Matthew 10:7-8 it says, i Matteus 10:7-8 står det, as you go, proclaim this message, the kingdom of heaven has come near.
heal the sick, raise the dead, cleanse those who are leprosy, drive out demons. Freely you have received, freely give. Gå og forkynn, himmelriket kommet nær. Helbred syke, vekk opp døde, gjør spedalske rene og driv ut onde ånder. Gi som gave det dere fikk som gave. That's why anywhere you hear somebody says they ask you to bring money to be healed, to be cast out, to meet somebody, is not the kingdom of God. Det derfor hvis noen sier at du må ta med deg penger for å bli helbredet, så det ikke Guds rike. It's not God. Det ikke fra Gud. It says, freely you have received. Det står det at fritt har du fått det. Freely you must give. Og derfor så må du også gi det gratis. Can I hear an amen to that? Amen. And so what is the priority of Jesus? Så hvilke prioriteter har Jesus? What is the main thing that Christ is occupied with? What was he occupied with when he was on earth? Var hovedtingen Jesus var opptatt av? Like I said, Jesus did not mix his words. Fordi Jesus han blander ikke opp tingene. And see, as our church is, as we are, Tick Kingdom Culture, we need to realign our priority with the priority of Christ before we can get answers. Fordi sånn som vi som menighet, så må vi komme I Jesu prioritetsrekkefølge for at vi kan få våre bønnesvar. If you're going to get the result that the doctor intends for you, you have to follow the order of the medicine he gave you. Hvis du skal få det resultatet som legen vil gi deg, så må du følge anvisningen han gir deg for å ta medisin. There's no difference with the word of God. Og det ingen forskjell når det gjelder Guds ord. So now let's look at the priority of Christ. La oss se på Kristi prioritet. It's a big revelation, you have never seen it before. Det en stor åpenbaring som du aldri har sett før. My God, this is deep. Dette dypt. Are you ready for it? Er du klar? It's coming up. Det kommer nå. It's coming up. Det kommer nå. You see, it's this. It's Matthew, what? 6:33. From Matthew 6:33. Because the priority of Jesus is the kingdom of God. Fordi Jesu prioritet Guds kongerike. And what did it say in Matthew 6:33? Og hva står det I Matthew 6:33? It says, seek first. Det står, søk først. A good life. Det gode liv. No. Seek first a good car, then you can come to church. Nei, søk først en fin bil, sånn at du kan komme deg til kirken. No. When everything is good with you, then you have time to come to church to seek God and with other brothers. Når alt bra med deg, da har du tid for å gå på møte. He said, seek first. Nei, det står, søk først. The kingdom of God. Guds rike. Now, before we go far, I want us to look at that word, seek. Vil at vi skal se på ordet søk. What is the meaning of the word seek? Hva betydningen av ordet søk? I pray that your mind is not thinking, yeah, I have heard this before. You will miss it if you have that mind. Jeg håper ikke at du tenker nå at dette har jeg hørt før, for da vil du gå glipp av det. Listen to what God is saying to you this evening. Men hør på det Gud vil si deg nå I kveld. The word seek is not just I'm seeking for something. Søk ikke det at jeg bare leter etter noe. The definition of the word seek means this. Definisjonen på ordet søk dette. To examine. Det å eksaminere. To search. Å lete, søke. To make a research. Å ta en etterforskning. To find out. Å finne ut av. Which means after you become a Christian. Og det betyr at etter du blitt en kristen. You don't just sit in church and say, ah, I seek first the kingdom of God. I'm just worshiping God and I go home and I come, I worship God, I go home. That's not seeking the kingdom. Så det ikke sånn at du, jeg blitt kristen, så nå sitter jeg bare på møte og så priser jeg Gud og så går jeg hjem og så kommer jeg tilbake og priser Gud og så. Another word for seek is to study. Et annet ord for å søke å studere. You study how things are done in the kingdom. Du studerer hvordan Guds rike fungerer. When you became a Norwegian citizen. Da du ble norsk statsborger. For those of you who are not originally Norwegian. For dere som ikke originalt norsk. There is a way. There is a lifestyle in Norway. Det en livsstil I Norge. That you have to abide by. Som du må leve etter. Because you are in a new kingdom. Fordi du I et nytt kongerike.
You don't do things like the way you used to do it from where you're coming from. Du kan ikke gjøre det på samme måte som det du pleide der du kom fra. If you go to England now, hvis du reiser til England nå, and say, yeah, I'm coming from Norway, we drive on the right hand side, so I'm going to drive on the right hand side in England. Og sier, oh, jeg kom fra Norge, så nå skal jeg kjøre på høyre side, og så gjør du det. I don't care what they say. I am from Norway. I'll drive like Norwegians in England. Jeg bryr meg ikke om hva de sier, fordi jeg fra Norge, og jeg kjører som nordmenn. You're going to have trouble. Da vil du få problemer. Whenever you go to a kingdom, når du reiser til et kongerike, whenever you go to another country, et annet land, you find out how things are done there before you get there. Så finner du ut hvordan ting blir gjort der før du reiser dit. God is saying, Christ is saying, you are now in the kingdom of God. Seek first that kingdom. Så Kristus sier at nå du I Guds rike, så søk først det. Study the kingdom you are in. Du det kongerike du I. Find out how things are done in this kingdom. Finn ut hvordan ting blir gjort I dette kongeriket. It is when you know how things are done in the kingdom that everything will be added to you. Det når du vet hvordan alt blir gjort I dette kongeriket at ting blir lagt til deg. You don't just become a Christian because somebody promised you, you know, when you receive Jesus Christ, all your problems will go away. That is a fake message. Du blir ikke kristen bare fordi noen sier at å, når du tar imot Kristus I livet ditt, så vil alle problemene dine gå. You don't say when you become a Christian, if you come to God and become a Christian, God will give you a big house. Du sier ikke at hvis du blir kristen, så vil du få et stort hus. That's not a message that is from God. Det ikke et budskap som fra Gud. That's from hell. Det fra helvete. The reason you became a Christian is not so that God will give you something. Grunnen til at du ble kristen ikke for at Gud skal gi deg noe. So, say, seek first the kingdom of God. Så søk først Guds rike. Righteousness means how things are done. Rettferdighet betyr hvordan ting blir gjort. Which means doing things the right way. Det betyr å gjøre ting på rett måte. Look, everybody here sitting here tonight. Alle som sitter her I kveld. Everybody knows what is good and what is not. Alle vet hva som godt og ikke. You know what is right and what is not right. Dere vet hva som rett og hva som ikke. You know what is sin and what is not sin. Dere vet hva som synd og hva som ikke synd. You see, like me and my brother here was talking the other day, sometimes you can have false peace. Og som broren min og jeg snakket om her, noen gang kan du ha en falsk fred. You have peace in something just because that's what you want. You say, oh, I have peace, even though it's not God. Og du har fred for noe bare fordi at du sier at dette det jeg ønsker meg, og ikke fordi det fra Gud. Listen, God will allow you to have your fake peace if you press him. He will just remove his hand and say, take. Gud vil tillate deg å ha din falske fred hvis du bare presser på. They say, don't marry that boy. Han sier, ikke gift deg med den. Don't marry that lady. Ikke gift deg med den dame. No, she loves me. Åh, hun elsker meg. She told me that she loves me. Åh, han fortalte meg at han elsker meg. When I see her, it's like the whole world is just spinning around in my head. Når jeg ser henne, så det akkurat som hele verden bare går rundt. Don't buy that house. Ikke kjøp det huset. No, but look, the price is good. Men se her, prisen så bra. Stop looking at things with your physical eyes and begin to see with the spiritual eyes. Stopp å se med dine fysiske øyne og begynn å se med dine åndelige øyne. Not all that glitters is gold. Ikke alt som glitrer gull. And look, friends, many times the door that looks like the right door is not the right door. Og ofte den døra som ser ut som den riktige døra ikke det. That door that looks perfect. Den døra som ser perfekt ut. It's with golden edges. Den har gullkanter. It's shining and it's calling you. Og den skinner og den bare kaller på deg. He said, come, I'm wide and open. Og den sier, åh, bare kom, jeg så vid og åpen. And then you see another door there. Og så ser du en annen dør der. There are thorns around it. There are thorns. Det torner rundt den. It look quirky. Og den ser knirket ut. When you push it a little bit, Og når du dytter på den, så bare knirker den. I don't want to oil this door. No. Jeg ønsker ikke å ta noe olje på den andre. Or look at this other door. Jeg ser på den andre døren. It's remote control. Den har fjernkontroll. When you just press remote, the door just open by itself. Air condition is blowing you. Breeze is coming. Fjernkontrollen, så åpner døra seg, og bare air condition blåser mot deg. It's possible it's God. Kanskje det Gud. But make sure it is. Men vær sikker på at det det. God does not give you. How do I explain this? God, if you need an apple, hvis du trenger et eple, you know what he will give you? Et hva han vil gi deg? An apple seed. Et eplefrø.
only gives seed. Gud gir frø eller såkorn. And tells you plant it. Og sier til deg plante. Because you are fruitful. Fordi du fruktbar. God is into process. Gud, han inn for prosessen. Not just the end result. Ikke bare enderesultat. I remember one of my mathematician, then it was arithmetic teacher. Det var min regnelærer, arithmetiklærer. They said 2 plus 2 minus 1 times 3. Så 2 plus 2 minus 1 ganger 3. What's that? Og hva det? 9. Okay, my son said 9. So if that my teacher, if I just wrote 9, og hvis jeg bare skrev ned 9, he will give you half the price. Så vil han, half the mark. Vil jeg gi halvt poeng for det? I said, but I got the answer right. Men jeg sa det, men jeg fikk jo rett svar. He said, no, show me how you got to 9. Men han sa nei, for vis meg hvordan du kom fram til 9. That's God. Det sånn Gud der. God wants you to walk step by step till you. He said the step of a righteous man, not the jump and the run. The step of a righteous man. Han sier at det stegene til den rettferdige, ikke det at du løper eller hopper. Step by step. Men steg for steg. God is not in a hurry. Gud har ikke travelt. I'm sure by now you should know that. He says one day with the Lord is 1,000 years with us. Det står det at en dag I Herrens nærvær som 1,000 dager hos oss. Seek the kingdom of God. Søk kongeriket. And his righteousness and every other thing will be added unto you. Og hans rettferdighet og alt det andre skal du få I tillegg. But this is where we have had a problem. Der har vi hatt et problem. This word. Dette ordet. Misconception. What is misconception? Hva en misforståelse? For there to be effective communication, there has to be the right concept. Og for at det skal være effektiv kommunikasjon, så må man ha et felles ståsted. Yes. You must understand what I mean. Du må forstå hva jeg mener. In Nigeria. In Nigeria. In the north of Nigeria. I Nord-Nigeria. If you go there as a missionary. Hvis du reiser dit som en missionær. Or on mission tour. Eller på misjonsreise. And you put your Bible under your armpit. Og du legger Bibelen under. Like this. And you try to evangelize. Og så prøver du å evangelisere. Some people may stone you. Da vil noen kanskje steine deg. Especially Muslims. Og spesielt muslimer. Because of misconception. Fordi på grunn av en misforståelse. For you, it's just a Bible. You just put it under your armpit. For deg så det bare en Bibel som du legger I armhulen. For them, the armpit is one of the most dirtiest places in the body of anybody that you have to wash before you go into the temple or into the mosque. Og for dem så armhulen noe av det mest uregne du kan ha på kroppen, og du må vaske deg før du går inn I Guds hus. And so their concept is, you do not respect that book. Så deres tanke at du respekterer jo ikke boka. And so everything you are saying cannot be accepted, cannot be regarded because you have no respect for what you are trying to sell. Så ingenting av det du sier kan du ha tro på, fordi du har jo ingen respekt for det du sier. Does it make sense? Misconception. Kan det være, det forståelig? Det var misforståelse. Have you heard of, like when somebody has a sense of humor, like sense of humor? Har du hørt om det å ha humor? Some things that you will say in your language, for example, in your culture, if you say it here, in your culture, if you say it, everybody's laughing, quack, quack, quack. But if you say it here, somebody are looking at you, huh? For example, noe du sier på språket ditt, og alle ler av det, og så kommer du hit og sier det, og så det ingen som ler. And I wonder, why are you not laughing? It's funny. Og så tenker du, hvorfor ler du ikke? Dette jo morsomt. I'm like, we don't know what you mean. Misconception. Vi skjønner ikke hva du mener. In fact, First World War, Second World War came out of misconception. Både første og andre verdenskrig kom ut på grunn av, eller kom I stand på grunn av misforståelse. Misunderstanding. Somebody misunderstood what somebody meant. Noen misforstod det noen mente. Have you had troubles in your home because of misunderstanding before? Har du hatt problemer hjemme på grunn av misforståelse før? Why did you say that? That's not what I meant. This is what I meant. Oh, unnskyld meg. Ja, men det var jo ikke dette her jeg mente. Jeg mente jo dette her, og unnskyld meg. Misconception is what is killing many of us as Christians. Misforståelse det som dreper mange av oss som kristne. You see, whenever a Westerner, når en mann fra Vesten, picks the Bible up, it becomes dangerous.
tar opp Bibelen sin, så blir det farlig. Because a Westerner is democratic in their mind. For en som fra Vesten demokratisk. Well, the Bible is not a democratic book. Men Bibelen ikke en demokratisk bok. You know why? Vet dere hvorfor? The Bible is not a religious book. Fordi Bibelen ikke en religiøs bok. It's a governmental book. Det en it's a government. En bok for styremakten. It's a constitution. Det som en grunnlov. Yeah, it is the grunnlov for Christians. Det de kristnes grunnlov. So where did religion come in from here? Så hvor kommer religion fra her? Where if you, it's like somebody says, if I read the constitution, if I say the constitution three times, then it will work for me. Og noen sier, det akkurat som noen sier, hvis jeg leser grunnloven tre ganger, så vil den virke for meg. Okay. The constitution says, don't overspeed. Grunnloven sier, ikke kjør for fort. Where there's 30, don't go 60. Hvor det står 30, så ikke kjør I 60. And then you saw it's written there, it's okay. Og så du at det var skrevet der, så ja. Okay. The constitution says I should not go 60. When I drive 30, when I see 30, go 60. When I see go 60, go 60, and then I'm driving 50. You get the point. You know the constitution. Dere vet hva loven sier. But you are still okay. Another one. Let me show you how Christians are acting. Not you, Christians. La meg vise dere hvordan kristne gjør det. Ikke dere, men kristne. You sit in your car. Du sitter I bilen. And then you get a phone call. Og så får du en telefonoppring. Then you pick it. Og så tar du opp telefonen. Straight to your ears. Opp til øret. Og så kjører du. And boy, yeah, the constitution says don't do that. Og loven sier at du kan ikke gjøre det. And even you have told somebody don't do that. Og du har også fortalt noen at de ikke skal gjøre det. But while you are telling somebody don't do it, you are doing it. Men samtidig som du forteller at andre ikke skal gjøre det, så gjør du det selv. So the fact that you know it does not mean that you know it. Faktum at du vet om det betyr ikke at du virkelig vet det. So there is a misconception somewhere. Så det en misforståelse et eller annet sted. Because if you really know it, fordi hvis du virkelig vet, you will do what is said. Så vil du gjøre det som det står. So if we, you and I, are not doing what, you know, something. I remember one time. I mean, I'm guilty to have been there before. Og jeg har også vært der før. In 10 years. På 10 år. Or 11 years, I've gotten one ticket. På 11 år så har jeg fått en bot. Praise God. Yes. Even though I don't like it, but at least. Maybe somebody has never gotten a boot, you see. Okay, so I've never got a boot before. And I was, and that place was the local place. I was coming from 60, and the place was 30. And you know, I already saw 30, so I was already slowing down. Og jeg kjørte inn I et tettbygd strøk, og det gikk fra 60 til 30, og jeg så at det ble 30, så jeg sakna farten. My leg was no longer on the throttle, but I did not press the brake either. Beinet mitt var ikke på gasspedalen, men jeg hadde ikke tatt også tråd på bremsen heller. And this was like 4 years ago. So I was slowing down, waiting to get to the 30, but there was a police woman there with the light, who already picked it before it became 30. Og jeg var på vei og så søkte ned farten til 30, men det var en politidame der som tok et bilde og før jeg kom I 30. They have this funny thing that can catch your speed from far. They don't wait till you come close. They pick the speed from where. Det var dette apparat som kan måle farten din på lang avstand. And by the time I saw the police person. Da jeg så hun politidama. Suddenly my leg was going on the brake and I thought if you brake suddenly then she would think, not know you already caught me. Da tenkte jeg, hvis jeg bare tråd plutselig på bremsen nå så ville hun skjønne det. Men jeg visste jo ikke det at hun hadde tatt farten min allerede I langt borte. Back. Og så sa hun, kom inn til siden. First she said, blow. Og så sa hun, blås først. And then she blew check, okay, it's okay. Did you notice that it's 60 here, 30 here, and you are going 45? Hun sa, så du det at det 30 skift her, og du kjørte I 45? So I said, I cannot explain it. Ja, så jeg kan ikke forklare. But I
was coming on the 60 road and then I had removed my leg. So I said to her, don't worry, I am wrong. I said to her. Jeg kom fra 60-sonen, jeg hadde tatt beinet bort fra gasspedalen, og jeg sa, jeg ikke bekymre deg, jeg har gjort feil. And so I said, I apologize, I'm sorry. Og jeg unnskyldte meg, jeg sa, jeg sa. Then she said, thank you. Og hun sa, takk skal du. Then she went to her car, I was happy that she had said thank you. Og så ble jeg glad for at hun sa takk. And then she came back with the ticket. Og så kom hun tilbake med en bot. She said thank you because I did not argue. At least I agreed. So she said. Hun sa takk fordi jeg hadde jo ikke motsatt meg. Jeg hadde vært enig med henne. And wrote and gave to me, and I said, ah, I said, I thought you were going to let me go. Så fikk jeg en bot, og så sa jeg til henne, og jeg trodde du skulle la meg få kjøre. Because I was really sorry. Jeg var virkelig lei meg. Ikke sant? Like some of you think, because you feel you are sorry that God will not punish you still. Akkurat sånn som mange av dere tenker at, å, fordi at du føler at du lei deg, så vil ikke Gud straffe deg. Actually, it's not God that punishes you. Og det ikke Gud som straffer deg. It wasn't the policeman who punished me. Det var ikke politidamen som straffet meg. What punished me? Hva var det som straffet meg? Constitution, the law. Loven. And if she refused to do it, she would be breaking the law. Hvis hun hadde motsatt seg å gjøre det, så hadde hun også brutt loven. So if you don't help Shaddai, thank God for God's mercy. Og takk for Guds nåde. Listen, God forgives. Gud han tilgir. And he forgets. Og han glemmer. But there is still consequence. Men det fortsatt konsekvenser. If you have a baby out of wedlock. Hvis du har fått et barn utenfor ekteskap. If you go and sleep with somebody who has HIV and AIDS. Hvis du går og ligger med noen som har HIV. If you go and do something terrible, you will be forgiven. Hvis du gjør noe fryktelig, så vil du bli tilgitt. But you still have the big belly. Men du har fortsatt den store magen. And if you have the baby already, you still see the baby. Og hvis du har fått babyen allerede, så kan du se babyen. And if you have slept with someone who had AIDS, you still have AIDS, even though you are forgiven. Og hvis du har ligget med noen som har AIDS, så har du fortsatt AIDS, selv om du har blitt tilgitt. So you can be forgiven, you will be forgiven, but is it possible that you still carry some consequence? Men, og du kan bli tilgitt og tilgitt, men du kan fortsatt bære på konsekvensene. So it's better not to do some things at all. Det bedre at du ikke gjør de tingene. So may God deliver us from sins that carry eternal consequence. Må Gud ta fri oss fra de syndene som bærer med seg evige konsekvenser. I remember this mark on my hands. Jeg husker det her merket på hånda mi. It's still consequence of disobedience. Det en konsekvens av min ulydighet. As a child in Africa. Som et barn I Afrika. Don't do it, and then you get beaten, and then you got a scar. De sa, ikke gjør det, og så ble du slått og fikk et merke. Get into a fight. Slåss. And somebody tore the hand with bottle. Og noen som tok og skar hånda mi med en flaske. They had one, don't go to that party, don't go there. All my friends are going, I'm going to go to the party. Og de hadde sagt til meg, ikke reise på den festen, men alle vennene mine skulle reise dit, så jeg gjorde det likevel. And then you got there and they were fighting, and in the middle of the fight, you got bottle. Og så slåss de der, og midt I slåsskampen så kom det en flaske på meg. 30 years later. 30 år senere. 40 years later. 40 år senere. 70 years later. 70 år senere. You can still see the consequence of that disobedience, even though you have been forgiven and everything is okay. Så kan du fortsatt se konsekvensen av den ulydigheten, selv om du har blitt tilgitt. Does it make sense? Ja. So, we were talking about misconception. Og vi snakket om det med misforståelser. So, how about the misconception about the kingdom? Hva med misforståelsene om kongeriket? Like I said, I don't want to rush it, so I don't want to lose you. Jeg vil ikke gå fort, så jeg vil ikke miste dere. We have the whole of this month to do this. Vi har hele måneden å gjøre dette på. And I'm praying that you will try not to miss any of the days. Og jeg ber om at du ikke skal gå glipp av noen av dagene. So you and I can have the same knowledge and what God is trying to say to us this month. Så vi alle kan ha samme kunnskap om det Gud vil si til oss. The kingdom of God. Guds kongerike.